Du dør ikke av dette i Norge i dag, men selv små infiserte sår kan bli livsfarlig i fremtiden. For verden er i ferd med å bli satt 70 år tilbake i tid. Jeg skal fortelle deg en skrekkhistorie fra virkeligheten. Hold deg fast. Hovedgrunnen til at de fleste kommer seg trygt gjennom en lungebetennelse i Norge i dag, er ikke moderne sykehus, ny teknologi eller store investeringer i helse. Det viktigste er rett og slett antibiotika. Alexander Flemmings oppdagelse tar knekken på de dødelige infeksjonene. Folk døde i hopetall av blodforgiftning og lungebetennelse før Penicillinens oppdagelse i 1941. De døde til og med av infiserte sår. Kun få år etter Flemmings oppdagelse dukket de første antibiotikaresistente bakteriene opp. De siste 70 årene har vi greid å forske frem nye typer antibiotika etter hvert som bakteriene blir resistente. Men nå er bakteriene i ferd med å havne foran oss i løypa. De utvikler resistens hurtigere enn vi greier å forske frem effektiv behandling. Og det er vår egen skyld. Hvert år pøses det ut millioner av tonn antibiotika til mennesker som ikke trenger det, og enda mer gis til Dyr som kyllinger og griser, ikke fordi de er syke, men for å gjøre dem raskt gode og feite. Men skrekkhistorien slutter ikke der. Nå ser det nemlig ut til at legemiddelindustrien har sluttet å interessere seg for å utvikle nye typer antibiotika. For 30 år siden var det 16 legemiddelfirmaer som drev med utvikling av antibiotika. Nå er det bare fire igjen. Til tross for at antibiotikaresistens er et av de aller største helseproblemene i verden. Hva skjer? Man skulle tro at dette var kjempeviktig for en industri som påstår å ha befolkningens helse som fremste prioritet. Nei da. En av grunnene er at om vi skal fortsette å ha effektive antibiotika, må vi slutte å bruke den så mye. Det blir ikke legemiddelindustriens høkkerikhav. Og da gidder de ikke investere. Økonomer kaller det Jeg kaller det idioti. En verden uten effektiv antibiotika er dødsskummel. Vi har alle et ansvar for å sørge for at vi ikke havner der. Vi leger må kun bruke antibiotika der det er nødvendig. Og landbruket må slutte å bruke det på friske dyr. Men ikke noe av dette nytter hvis det ikke også utvikles nye typer. Og Hvis ikke legemiddelindustrien tar ansvar, så må politikerne gjøre det. Nå kan ikke jeg stå her og fryse lenger. Tenk hvis jeg blir syk. Tenk hvis antibiotikaen ikke virker. Dette er altfor viktig til å overlates til legemiddelindustrien alene.